utfordring som jeg fikk på en liten spørsmål herfra. Nemlig noe som jeg tenkte over i går, og som jeg tok et bilde av da jeg passerte forbi, nemlig et stappfullt Grand Café. Det bringer oss rett inn i Ibsen og Grand Café og samfunnsstøtter og alt, og det er ikke på grunn av deg, Christian, men det er jo litt morsomt at du sitter her nå, så nå synes jeg at dere skal tenke litt over hva var det som ble skrevet i avisene rundt Grand Café og rundt samfunnsstøtte, for det ble ropt på samfunnsstøttene med en gang i avisen, så vidt jeg husker. Hvem har lyst til å begynne? Vil du ta utfordringen med en gang, Christian? Ja, det gjør jeg gjerne, for dette er jo vel innsatt i. Historien om Grand Café er jo en stolt og stor og lang historie. Og så konstaterer man jo da at tiden på en måte er gått fra den. Og vi som har da vært på eiersiden, ikke akkurat på driversiden, vi har jo lurt på hva i all verden er dette. Jeg spurte min gode venninne Elisabeth Brochmann, du, hvorfor får vi ikke til Grand? For de siste 20 årene så har liksom lunsjen vært god, men du kan ikke leve av lunsj alene, så når du får den himmelske fredsplass fra klokken 17:30 og utover, så er det ikke mulig å drive videre på samme måten. Så vi har jo da invitert, og jeg vet ikke om samfunnets støtte gjorde det, for samfunnets støtter i gamle dager, de fant vel alt på egenhånd, men vi har jo da invitert til ideer, og bare i går, siden dette kom på Dagsrevyen, så har jeg fått personlig 20 meget kvalifiserte innspill, som passer ganske godt med det vi har tenkt. Men av forskjellige grunner så må vi tenke oss godt om, så det blir jo spennende å se om et års tid hva som kommer ut av lokalene til Grand Café. Men ikke bekymre dere for meget. Vi har i mitt selskap en viss tradisjon for å la forfallende bygninger og steder hvis tid er utgått på dato, som for eksempel Ekeberg-restauranten var. Vi har en viss tradisjon i å la dem gjenoppstå på en fornuftig måte, for det skal man jo som samfunnets støtte, fordi det er det som er å følge den gyldne regel og gjøre mot andre hva du vil at andre skal gjøre mot deg. Men så kunne jeg da tenke meg, når jeg først har ordet, altså, det er jo veldig interessant, fordi Henrik spesielt kom jo inn på at det må være likt på innsiden og på utsiden. Innemellom, altså dere har sikkert lagt merke til at i eiendomsbransjen så brenner det ganske mye. Og det brenner innemellom veldig beleilig. Og jeg har vært oppe i en sånn situasjon selv. Vi skulle holde på med SAS-hotellet oppe i Tromsø. Og der var det noen sånne små trebygninger, såkalt brygge foran, og de var ordentlig brusomme, for de ville vi egentlig ha revet og laget et ordentlig hotell der i stedet, i stedet for å holde på med dette tukleverket inne i disse små, ikke egnete boenhetene. Og så plutselig så ringer da telefonen, og jeg hører en nordlandsstemme som sier, du Ringnes, det brenner ofte i Tromsø. Jeg tror det kan fort komme til å begynne å brenne i de der bryggene. Så sier jeg, hva er det du egentlig prøver å si? Er det slik at du hjelper til at det plutselig begynner å brenne? Ja, mot en liten grå konvolutt så tror jeg kunne få det til å skje. Altså, sånne moralske dilemmaer er jo ikke vanskelige. Men la oss ta et annet moralsk dilemma. Der hvor du lurer på om du er doktor Stockmann eller konsul Bernick. Altså Stockmann. Han var jo en samfunnsfiende, fordi han var alt for ærlig, han forfulgte som brann i alt for stor grad, vil vi si, hvis vi er praktiske mennesker, den ideale fordring. Og Olav Thon er på en måte en slags stokkmann i dag overfor byantikvaren. Dere har sikkert lagt merke til at han slåss med byantikvaren i mange sammenhenger, og jeg kan forsikre at det bedrer ikke hans saksbehandlingsmuligheter der borte. De har ikke latt seg skremme til taushet, tvert imot. Hvis Olav Thon sender inn en søknad, så blir den sett ekstra grundig på, og de tar seg ekstra god tid. Vi andre vet jo at det er jo litt sånn det er, og vi har jo også vært utsatt for av forskjellige etater ting vi synes er gripende urettferdig. Men går vi ut og snakker om det? Nei, det gjør vi ikke, for da vet vi at vi er ikke like gamle som Olav Thon, så vi skal leve med dette her mye lengre. Jeg sa til Olav at jeg er imponert og beundrer deg fælt over at du har vært villig til å ta denne stokkmann-rollen. Han var ikke helt sikker på hva det var for noe, så jeg sa at å ta denne helt klare rollen som å snakke liksom for en bransje, og sa han, ja du vet, nå er jeg gammel, og jeg er vel også velhavende nok til at dette kan jeg tillate meg, og det gjør meg godt. Så det er noe med at, ja,
det er lett å si nei takk til å tenne på et bygg, men det er kanskje ikke like lett å være doktor Stockmann bestandig. Så det du egentlig sier, det er, og som jeg er veldig enig i, og det er det, hvor er det, det er disse dilemmaene som hele tiden dukker opp i hverdagen, både når vi driver i Norge, men ikke minst når vi driver internasjonalt. Vi hørte akkurat om Brasil og korrupsjonen der det er en så korrupt verden der ute. Og hvor går grensen? Når setter du alt nok her dette er grensen? Og den kan være flytende, men jeg tror at med mindre du er knallhard på deg selv og helt sikker på at du ser deg selv i speilet om morgenen, at her må jeg bare sette foten ned, selv om de ikke tenner på hotellet ditt. Det er altså en selvfølge. Men de andre dilemmaene, men alle andre gjør det. Ja, men vi kommer ikke, vi får ikke seilt båten gjennom Suezkanalen. Bare for å ta en av eksemplene som vi er oppe i. Alle disse små dilemmaene som på papiret, som enkelteksempler, ikke virker så veldig farlig, men hvis du legger de sammen, så til sammen, så driver du rett og slett ikke ordentlig, tenker jeg. Skal jeg bare først si før du sier, Henrik, at det er selvfølgelig lov å tegne seg nå mens Henrik snakker, så skal jeg prøve å notere det, så vær så god, Henrik. Tegn dere selv, så skal jeg vurdere tegningen etterpå. Ja. Jeg innser nå at i Monopol så er det sånn deres hus og hoteller brenner. Yes! Bare en veldig kort observasjon fra moralfilosofen her. Jeg er helt enig i hvert ord som er sagt av de to foregående, men vi skal passe oss litt for ordet moralsk dilemma, for det kan jo noen ganger høve opp til et høyere plan, det som egentlig bare er en god gammeldags fristelse. Et moralsk dilemma, det er jo det legen for eksempel står i, hvorvidt jeg skal fortelle denne pasienten den fulle diagnosen, når jeg vet at vedkommende egentlig trenger å høre noe annet. Det er et reelt moralsk dilemma, for da er det faktisk tungtveiende moralske hensyn på begge sider. Mens i andre tilfeller så sier vi, dette er et stort moralsk dilemma, for jeg må jo redde selskapet. Men så innser man at det er ikke egentlig dypest sett det, derfor vi vet hva det er som er riktig å gjøre. Vi vet hva det er loven sier, eller hva vi selv står for, hva som er våre idealer, eller som Christian Ringnes klokt har sagt, hva vi mener andre burde gjøre. Det kan fortsatt være vanskelig, men det er ikke et moralsk dilemma. Kan oppleve sånn. Ja, da er det fire stykker som står her, og vi begynner med en som satt bak der. Det var deg, ja. Tusen takk for veldig gode innspill og innlegg. Mitt spørsmål er ikke til Christian Ringnes, men jeg vil bare oppføre deg til å engasjere deg i Filipstad, så vi får en, liksom, en kulturelement inn i det stedet også. Det kan vi ta en annen gang. Men jeg vil vri spørsmålet litt i en annen retning i forhold til det dere har innledt om. Europa står overfor en av de største katastrofer siden 2. verdenskrig. Hver eneste dag så ser vi immigrasjonsproblemer rundt omkring i Europa. Det er en flyktningstrøm, deluxe. Og mitt spørsmål blir samfunnsansvar. I denne sammenheng, er det Angela Merkel eller er det Per Sandberg, heter han vist? Er det 8000, er det et tall for samfunnsansvar? Jeg tror kanskje Henrik kan være den som kan svare. Takk. Vi kan la det være åpent. Du må gjerne begynne, Henrik, og så kan dere... Ja, vi kan gjerne ta noen flere spørsmål også. Vi tar en av gangen. Og vi tar en av gangen, ja. Tar en av gangen. Får jeg lov til å si noe? Ja. Bare si hva du vil. Siden Kjersti Løken stavner meg, så har jeg full disclosure. Jon Petter er fetteren min. Ja. Men det var ikke plantet, det spørsmålet. Og så er det veldig fint å se deg, og takk for... Et uhyre viktig spørsmål. Da er vi over i de reelle moralske dilemmaer, for det å vite hva man skal gjøre bare fordi man må gjøre noe, det er jo utrolig vanskelig. Det var en opplevelse i Europa om at vi må gjøre noe, for det brenner i Libya. Vi kan ikke la Gaddafi fortsette som han gjør, så nå må noen gjøre noe. Og så gjorde man noe, og så viste det at det var ikke det riktige å gjøre. Og det er jo den store utfordringen man står overfor. Men jeg tror at det er et faktum at Angela Merkel representerer midt oppi det som skjer en moralsk stemme. For dels har vi vært med på å skape noen av de problemene som gjør at vi får denne enorme flyktningestrømmen. Og for det andre er tross alt velferdsgapet mellom de områdene som disse menneskene flykter fra, og der vi bor, så enormt at det er noe grelt som ligner på det vi jo vet så utrolig godt. Fra 1939-1940, tusener på tusener av jøder som ba om å få komme inn, og vi har ikke plass, og det passer ikke, og det kan ikke være så alvorlig, og vi skal hjelpe dere der de er.
Vi står ikke overfor nøyaktig den samme situasjonen, men vi står overfor en situasjon som på mange måter er like dramatisk. Og det gjør at vi utfordres, og jo, jeg tror svaret ligger på Angela Merkel uten å skulle gå inn i partipolitikken. Takk. Elisabeth? Jeg tror jo at det som på en måte opprører meg i alle fall i stor grad, det er jo denne voldsomme debatten vi har, at vi har en hel vi har en valgkamp som på en måte i stor grad handler om vi skal ta imot 8000 eller vi skal hjelpe de der hvor de er. Og i det så mister vi litt av vår egen menneskelighet, vår egen følelse av menneskeverd. Jeg føler at vi liksom prøver å skyve det vekk med å bruke mange ord og debattere og alle. Og så i mellomtiden så ser du denne tragedien. Vi har jo skip som seiler i det området, og ombord på skip så er det veldig enkelt. Når du møter folk i nød, så tar du de med. Punktum finale. Det er liksom ikke noe spørsmål. Og det har vi jo sagt veldig mange norske rederier har gjort, og andre rederier har gjort i denne perioden her. Og litt av den holdningen synes jeg godt kunne ha sneket seg litt inn i valgkampen også. Ikke bare for å skaffe seg billige, gode poenger. Når det er sagt, så tror jeg tror jo at det vi ser nå i mange land som etter hvert får stablet på beina et system da. At vi både skal hjelpe der hvor de er, men vi skal også hjelpe de her. Og det virker som det etter hvert nå kommer en form på, det håper jeg bare vi kan steppe opp det arbeidet da. Takk. Kristian, har du noen kommentar? Ja, jeg synes det er et veldig vanskelig dilemma, for det er helt umulig å være uenig med de to foregående talerne. Men så er det noe med størrelsesordner. La oss nå si da, at ikke det bare var Syria, men at dette virkelig bredte om seg. For det er jo ikke noe tvil om at de vesteuropeiske land har mye velferd å by på. Så la oss si at det var liksom ikke 20 millioner som kanskje kom, men det var 200 millioner som kanskje kom. Da begynner det liksom å bli at for hver av de som er her nå, så kommer det en ny. Det er liksom ikke helt lett. Det er fryktelig lett å si at hvis jeg ser noen som driver rundt og holder på å drukne, så redder jeg de. Altså det ville vi alle gjøre. Og så sier vi at men la oss hjelpe dem der hvor de er. Og så vidt jeg har forstått, så er det ikke så lett å hjelpe dem der hvor de er. Altså det er noe med at det er faktisk ikke så mye plass. Det er veldig mye ufred. Folk blir bombet selv når de skal reddes der hvor de er. Så det er liksom ikke noen god løsning det heller. Så jeg har ikke svaret på dette her. Jeg synes bare det er et skikkelig moralsk dilemma. Takk. Skal vi se. Da har vi en liste på 5 stykker her. Det er først Jens Kiel der, og så er det deg, Kjersti Meti, og så er det Mimir der, Rolf der oppe, og en til bak der. Men da begynner vi først med deg. Jens Kiel, K for en tynn vokal. Ja. Ja. Journalist i Klassekampen. Veldig, veldig interessante innledninger og kommentarer, og siden du adresserte, Grieg, disse glødende antikapitalistene, så får vi prøve å komme med spørsmål. Det er jo sånn at kanskje den måten mange av oss forbinder eller bruker ordet eller uttrykket samfunnet støtter i dagligtalen, kan rette seg mot mesener, filantroper, industrieiere som sikrer arbeidsplasser, og så videre. Og så vet vi at felles for mange av dem er at de har god råd, sånn som veldig mange i Norge har, og dermed har lagt seg til et forbruk som kloden vår jo overhovedet ikke er i stand til å tåle. Og det gjelder jo de aller fleste av oss, omtrent fra oss som går på Klassekampen, lønninger og oppover, og det er ikke så høyt, tross alt. Og det er spørsmålet, kan man være en samfunnsstøtte med en livsstil som rett og slett kverker kloden? Takk. Takk. Det spørsmålet var tydelig. Kan man være en samfunnsstøtte om man ikke er på samme måte innvendig og utvendig her i da, forbruksmessig forstand? Hvem vil begynne? Elisabeth? Altså jeg tror jo spørsmålet er litt feil, men selvfølgelig må det være samsvar mellom det som du på en måte kommuniserer og den du er. Og det var det jeg prøvde å adressere litt i mitt innlegg også, nemlig det at for bedrifter så er det mer og mer blitt en grad av det å være det som er nødvendig å gjøre for at vi skulle kunne bygge en bærekraftig fremtid for kloden og for vårt samfunn. Og da er det
Da det for eksempel nå, så det jo større og større og større grad av et komplekst, veldig regelverk, og forventningen om at du skal gjøre ting ordentlig blir større og større, og gjennomsiktigheten, du kommer mye tydeligere frem hvis ikke du er på utsiden sånn som du er på innsiden. Og derfor så blir disse dilemmadiskusjonene som vi har så viktige, fordi at de hjelper oss i å navigere da, i et veldig komplekst farvann. Så jeg tror jo, jeg har litt problemer med å svare på akkurat på spørsmålet ditt, men det er klart at for høyt forbruk med på å utfordre kloden vår, og det må vi også gripe fatt i. Slår meg kanskje at det et veldig vanskelig spørsmål du stiller egentlig, men Christian? Jeg mener jo at spørsmålet litt bakvendt, for du legger en premiss, og det at det ikke sustainable å leve sånn som vi gjør i Norge. Og så det litt forskjellig. Noen som jeg for eksempel lever kanskje litt bedre enn deg som Klassekamp, hvis du mener at materielle goder bedre. Men jeg tror jo ikke at det unsustainable. Altså for meg så handler dette veldig mye om teknologisk utvikling, og om hvor mange mennesker vi på jorden. Så jeg går ikke med på premissen at ikke nordmenn kan leve som nordmenn gjør, at det gjør at verden går til helvete. Og da kan jeg i hvert fall være en samfunnsstøtte og en god borger. Kanskje jeg tar feil. Kanskje det deg som har rett. Kanskje vi klimaskeptikere bare burde gå og gravlegge oss. Vi vil også gjerne spare energi, for det dumt å bruke unødvendige krefter på noe man ikke behøver å bruke unødvendige krefter på. Men jeg tror at teknologisk utvikling vil føre til at alle mennesker på jorden, så lenge vi ikke blir for mange, kan klare å leve tilnærmet sånn som nordmenn gjør. Takk. Henrik? Som Kåre Willoch og kanskje ville ha sagt, det du mener å spørre om, det kan vi... Er det rimelig å kreve andre noe vi ikke krever av oss selv? Og det et knakende godt moralspørsmål. Og det går rett inn i hele debatten om samfunnsansvar. For min observasjon etter å ha arbeidet med dette i noen år at der det går virkelig galt, det veldig ofte der man tenker dette det noen andre som ordner opp med. Man heter hjemme i huset der jeg bor, noen André. Det han som skal ta oppvasken, ikke sant? Klokken 6, så nå må noen rydde på kjøkkenet, ja, det må noen andre gjøre, og så løper alle. Og så regner alle med at noen André på plass. Men han ikke der. Og det litt av utfordringen vi sier at ja, nå må noen rydde opp. Det en flyktningkatastrofe, nå må noen gjøre noe. Og så innser vi ikke at det retter seg mot oss selv. Og jeg nok i den sammenheng, selv om det mye klokt i det Christian Ingenes sier, så ser dere annerledes på det. Det klart det sider ved vår livsstil som vi blir tvunget til å endre, også fordi verdens befolkning øker. Og vi kommer til å måtte kreve det av noen, og da må vi også kunne kreve det av oss selv. Hvordan vi kan kombinere det, og det skal jeg avslutte svaret med det som vi også trenger, nemlig salg og etterspørsel. Og da minner jeg om at en klok person som heter Kristin Halvorsen var finansminister da finanskrisen slo innover også Norge i 2008. Og jeg siterer henne ikke ordrett, men meningen i det hun sa var i hvert fall løp og kjøp. Slik at også finansministeren fra SV måtte si at nå trenger vi mer etterspørsel og flere mennesker som går i butikkene. Og det jo sant. Og der tror jeg mye av det reelle dilemmaet ligger. Takk skal du ha, Henrik. Da var det et spørsmål der Kjersti Meti. Hei, takk for interessant debatt. Mitt navn er Kjersti Meti, jeg kommer fra Europabevegelsen. Spørsmålet mitt går på forholdet mellom moral og politikk når man skal være en samfunnsstøtter. Dette med politisk korrekthet på en måte i forhold til det man støtter opp om. Et eksempel her, og dette må ikke tolkes som et tigge innlegg, men et eksempel her kan for eksempel være at nei til EU og Europabevegelsen, nei til EU mottar ganske mye støtte fra gode krefter, mens Europabevegelsen for eksempel ikke mottar noen form for støtte fra private, hverken næringsliv eller andre utenom sin egen medlemsmasse. Og det spørsmålet man kan da stille seg, det fordi at det politisk ukorrekt, fordi at man har en generell politisk stemning i Norge der flertallet i Norge kan sies å være mer på nei til EU sin side. Så mitt spørsmål går på, hvordan det politikken i dette når man skal vurdere samfunnsansvar spille inn? Og jeg synes jo det spørsmålet om den flyktningesituasjonen i Europa var en god innledning sånn sett, fordi at det handler om denne
politiske verdikjeden som veldig ofte starter en annen plass, og så kommer den til oss på et eller annet tidspunkt. Og da må man jo vurdere hvordan man engasjerer seg politisk og på ulike nivåer. Takk. Noen som melder seg først her, paneler, til å svare på dette. Henrik, kanskje, politikk. Det går an å si er jo i hvert fall at vi i Norge, sikkert i likhet med veldig mange land, har noen premisser som etter hvert synes å bli tatt for gitt. Og så er det en del spørsmål som ikke stilles, som burde stilles. Og det som vel er noe av Europabevegelsens poeng, er at det er noen spørsmål rundt vårt forhold til Europa som overhovedet ikke stilles. De er ikke inn, det er ikke noen støtte i folk for å ta dem opp, og så legger vi det bare til side og tar det for gitt at ting er i grunnen bra som de er, og så ser vi ikke hvordan mange av de spørsmålene faktisk henger grunnleggende sammen med noen av våre aller største moralske utfordringer, inkludert flyktningesituasjonen i Europa. Og at folk som burde reise seg opp og snakke om disse spørsmålene ikke gjør det, og heller da ikke gir støtte til det. Men jeg skal se om jeg kan finne en giro hjemme til dere og støtte litt mer. Jeg har nok en liggende. Så, ja. Jeg kan jo skyte inn at dere kan få på veien her. Som vi husker i sted, så er noe av dilemma for konsul Bernick er jernbanen. Det er den han har satset alt på. Og jeg ledet et møte for en uke siden om jernbanen. Det var da i Vestfold. Det forklarte panelet her først. Og der er det klart at man har dilemma rundt hvor politikken og politikerne og fylkesting og de ulike kommunene, som det er veldig mange av i Vestfold fylke for øvrig, de skal alle sammen bestemme noe om hvor denne jernbanen skal gå. Og da er spørsmålet næringsdrivende, de som eier jord og alle. Det er mange interesser som står mot hverandre der. Og samfunnsansvaret i en sånn setting, det kan lett bli mye dilemmaer ut av det. Så hvis dere også kan relatere det, ikke bare til Europabevegelsen og nei til EU generelt, men også se hva slags dilemmaer man får når man skal beslutte ting hvor politikk og næringsliv kommer tett på hverandre. Ja, unnskyld, det var kanskje egentlig Elisabeth først. Da. Vær så god, Elisabeth. Damene først. Damene først. Damene først. Først av alt så har jeg den største respekt for Europabevegelsen, og jeg har selv gjort et stykke arbeid og ledet en EØS-utredning der for noen år siden. Men jeg tror jo at i de store spørsmålene som vi nå står overfor, altså dilemma rundt flyktningesituasjonen, dilemma rundt klimaspørsmålene, og vår hjemlige kommunevalg, så forsvinner diskusjonen mellom EU, eller Europabevegelsen og nei til EU i alle andre spørsmål. Så jeg tror det er en oppoverbakke akkurat nå, og da handler det jo igjen om å komme tydelig på banen med hva som er viktig i den diskusjonen, og der har kanskje Europabevegelsen en utfordring. Men jeg skal også fylle ut en giro når jeg kommer hjem. Takk. Det er deg, Christian. Jeg derimot, som føler meg som en riktig europeer, jeg kommer ikke til å fylle ut noen giro i det hele tatt, beklager. Og grunnen til det er at jeg tror at vi må søke først og fremst i oss selv for å se hva vi kan bidra med. Og da debatten om å være med i Europa eller ikke, når det tross alt fungerer veldig godt utenfor Europa, det blir for meg en liten avsporing. Vi kan gjøre veldig mye i samsvar med Europa, selv om vi ikke er en del av EU. Jeg har ikke all verdens tillit til at vi som liten norsk nasjon ville få veldig mye innflytelse eller kunne legge veldig mange premisser for hva som foregår i det store EU. Så jeg tror vi kan like godt se på hva Angela Merkel gjør og være enig eller uenig i det. Og så er det jo en ting da, at det er veldig lett å si at man er slem eller dum og kanskje til dels umoralsk, men veldig ofte så bunner det at man faktisk ikke er enig om fakta. Altså, det må jo være lov å være uenig om faktum. Noen mener det er dypt umoralsk å ikke kutte CO2-utslipp så mye som mulig. Andre mener ikke det, og jeg er da en av de få utskjelte som er nesten er å se på som en spedalsk i en hvilken som helst forsamling. For jeg er jo ikke sikker på om CO2-utslippene er det viktigste. Det kan hende at solflekkeaktivitet er like så viktig, og det kan hende at det ikke er så gærent at det blir litt varmere. Jeg minner om at det lå 3,5 kilometer med is over Oslo for 10 000 år siden. Så det er noe med fakta. Det må ikke bli slik at den kompakte majoritet alltid har rett. Det må være lov å ikke være enig og la være å gjøre ting som mange mennesker synes du burde gjøre, rett og slett fordi du er ikke enig i premissene.
Da blir man ikke en samfunnsstøtte da, hvis man mot majoriteten. Nei, man blir kanskje doktor Stoppmann, det det som er problemet. Ja, vær så god, Henrik. Men bare veldig kort poeng først. Jeg jo aktiv i kirkelig sammenhengen, og vi har veldig stor omsorg for de spedalske. Kort til å følge opp Mathildes utfordring. Hvis man tenker seg disse vanskelige prosessene, hvor skal man legge en jernbanelinje, og så det lang tid, og så det en uendelighet av politikere på kommunalt plan, og fylkeskommunalt plan, og statlig plan, og regleringsmyndigheter, og interesser, og det skal ikke gjennom hagen min, så jo spørsmålet i den type debatter, det noen som tør å reise opp og si, nå har jeg ikke lyst til å tale hva som taler min sak, jeg har ikke lyst til å tale ut fra et ideologisk program, men jeg vil forsøke å rette noen generelle spørsmål til hvordan vi vil samfunnet skal se ut i fremtiden. Og det jo litt av problemet med mange politiske debatter, at du tør ikke å gjøre det, fordi du satt til å forsvare program eller en viss interesse. Derfor må jeg få lov til å si at organisasjoner som Civita er enormt viktige, og de finnes også på den andre siden, så jeg kan gjerne si pene ting om dem også, men nå vi nå en gang hos Civita, og jeg synes mennesker som de vi ser rundt her faktisk veldig flinke til. Altså, det var noe av det første du fortalte meg, Kristin, da jeg overtok som redaktør i Tidens Tegn, det var at du må ikke være redd for å si noe annet enn det høyrepolitikerne på Stortinget sier, for det trenger de så inderlig, og om de så blir sinte, så bare stå på hvis du mener det riktig. Og den type mennesker som tør da å ta en samfunnsinteresse i diskusjoner, det trenger vi. Takk skal du ha. Jeg vil se, før Mimir Kristiansson igjen fra Klassekampen får ordet, så vil jeg bare si det tre stykker til, og hvis ikke noen tegner seg fryktelig raskt nå, så setter jeg en strek, men Mimir, vær så god. Jeg har to spørsmål, men de veldig bra, så jeg regner med det. Det første altså samfunnsansvar. Du, Rignes, du nevner man blir ringt og tilbudt en brandstifting, og så sier man nei til det, eller... Altså det å følge loven, altså er det å vise samfunnsansvar, eller er det på en måte minimum av hva man kan forvente? Og tilsvarende når man inne på koblingen til lønnsomhet, som du også inne på, Krig, altså hvis det både lønnsomt og ansvarlig, da det jo veldig enkelt. Altså må det ikke for å være noe samfunnsansvar, være det at man går med på noe mindre lønnsomt for å ta et annet større hensyn. Altså så lenge man tjener penger på det samtidig, så er det vel... Alt greit, og på en måte, det vil vel en hver idiot gå med på, liksom. Så spørsmålet på en måte, både personlig, kan dere nevne noen eksempler på ganger dere har tatt samfunnsansvar, det ikke har vært spesielt lønnsomt, og hva er det på en måte, hva tenker dere om de kostnadene som eventuelt må være forbundet med det, for at det skal på en måte stå ut fra den gemene hop, da, for å si det sånn. Og det andre spørsmålet som jeg skulle stille, nå har jeg glemt det, så da håper jeg. Det var veldig bra, altså. Så. Det greit. Ok, Kristian Ringnes, du fikk en utfordring. Ja, plukk de lavthengende fruktene først. Altså, vis gjerne samfunnsansvar ved å gjøre ting som både er lønnsomme og bra. Det jo ingen grunn til å la være det. Og så er det jo helt opplagt, dette var jo for å sette en kontrast, det jo ikke slik at jeg mener at man liksom bare litt umoralsk hvis man får tent på en bygning. Det sier seg selv, men det forbløffende hvor ofte det brenner allikevel, særlig på høyfjellshoteller i Norge. Så det åpenbart at selv en så opplagt handling kan, som du får 99,99% av alle mennesker veldig lett å si nei til, selv der kan det være noen som faktisk blir fristet. Men det mest interessante med dine to spørsmål, for jeg opplevde faktisk at det var to spørsmål, det jo, må det koste, liksom må det være til lidelse for at man skal ha vært en god samfunnsborger? Og det eksempler på det? Altså jeg har laget en park, Ekebergparken, og noen mener at det en baut over meg selv, så det får nå bare koste det koster. Men jeg som vet svaret, jeg vet jo at det ikke det. Jeg har virkelig prøvd å gjøre noe til glede for mange. Og ja, det koster meg antagelig et eller annet mellom 8 og 10 millioner i året, og jeg får ikke 5 øre avkastning, bortsett fra at det veldig mange mennesker som synes det bra og som glade. Så det jo da et sånt eksempel på samfunnsansvar som på en måte uegennyttig, og som da må stå høyt på din stige, bortsett fra at privatpersoner som da har blandet seg opp i noe som kanskje burde være statens ting. Men jeg synes ikke det bare sånne ting som gjør at du en samfunnsstøtte. Altså det ingen kontrast mellom å gi folk noe de trenger, som de om andre ord villige til å la deg tjene penger på, og samfunnsansvar. Noen Elisabeth? Ja, altså jeg tenker litt sånn, fra eget ståsted da, som person, så har jeg liksom, hvorfor jeg står opp om morgenen. Jeg må ha på en måte en grunn til å vite hvorfor jeg gjør de tingene jeg gjør.
Og samfunnsansvar, det er jo noe som hver og en av oss kan, som kan være ansvarlige borgere. Det er jo egentlig det det handler om, å være ansvarlige borgere. Og så er det å være ansvarlig næringsliv, og det var i hvert fall derfor mitt utgangspunkt kom. Er vi ansvarlige borgere når vi driver vår virksomhet? Og, da, og så har du filantropien. Det er jo den andre delen. Det er den som Kristian nå snakker om. Det er kanskje en del av det. Det kan være en bøte over en selv, og det kan være virkelig ut fra god vilje. Men virkelig samfunnsansvar, det handler jo om at vi sammen skal klare å løse de store utfordringene som vi har for kloden vår. Og at vi i vårt arbeid, uansett om man jobber i Klassekampen, eller i, som filosof, eller med eiendom, eller med shipping, som vi, så skal det du gjør være en integrert del av det å faktisk ta ansvar for det du holder på med. Det at det er langsiktig bærekraftig. Jeg kommer fra en bedrift som er 130 år gammel, og jeg tror jo at en av grunnene til at vi er 130 år, er at vi har evnet å se disse endringene komme i samfunnsutviklingen, og at vi har klart å på en måte endre oss i takt med det, og gjennom det arbeidet også ha med oss en veldig sånn respekt for at dette er noe som skal vare for generasjoner. Og da må man arbeide innenfor også bærekraftbegrepet. Takk. Henrik, en liten kommentar. Jeg synes det er et godt spørsmål. Et næringsliv må selvsagt tjene penger. Det er grunnleggende for at det skal kunne overleve. Og samtidig så må det være noen prinsipper. Jeg husker det var et innlegg i Wall Street Journal for noen år siden. En som hadde arbeidet der i årevis som CEO i flere forskjellige finansselskaper. Og han sa at det var en setning han hørte alt for sjelden, og det var setningen «Sånt gjør man jo bare ikke». Og det at man har noen grunnleggende prinsipper som gjør at den måten driver vi ikke business på, det kan høres ut som en enkel setning, men den vil jo noen gang koste penger. Så da vil jeg bare komme med to korte litteraturanbefalinger. Den ene er en kort liten bok som man leser på en ettermiddag som heter Marked og moral, som Mathilde Fasting har skrevet, og som for øvrig er et knakende godt forord også. Av en annen. Nei, av en ikke navngitt person. Nei. Men den tar opp akkurat de problemstillingene på en måte Sivit også har gjort i andre sammenhenger, som jeg synes er veldig spennende. Og så har jeg lyst til å anbefale en webside til en organisasjon som heter Business for Peace, som ledes av en norsk forretningsmann som heter Per Saksegård, som har fått et internasjonalt nedslagsfelt, og som nettopp søker å ta opp spørsmålet om forretningslivets motivasjoner og viljen til å sette samfunnsansvar fremfor bare egeninteresse. Nok en gang kan det høres enkelt ut, men der tas virkelig de vanskelige spørsmålene opp på en måte som jeg har stor beundring for. Takk. Da var det Rolf Utgaard der. Vær så god. Kristian Ringnes, han ga stikkordet, han sa «Who fucking cares?» og det er jo noe av det som er kanskje både smått og stort. Min gamle mor, som jeg av og til gikk tur med, hun hadde for vane å stoppe opp underveis og plukke søppel. Tok med seg alle den søpla som lå i veikanten eller i skøven. Mm. Og nå har jeg blitt sånn, ja, altså. Jeg driver med det. Og jeg tenker at det er jo en liten oppgave, og alle tenker sånn at «Nei, her er det». Det ligger søppel her. Hvem bryr seg om det? Alle gjør det. Alle kaster. De som bidrar som samfunnsstøtter, det er jo de som gjør den lille forskjellen og gjør noe som kanskje veldig mange andre bare gir blaffen i, tenker jeg. Og samfunnsstøtter er kanskje ikke, jeg tenker akkurat pris småfolk sånn som oss, men de som da er store, som har mye penger, mye makt, det var også Kristian Tvia som tok det som eksempel innledningsvis. De har jo et større ansvar. I min verden så er det sånn at store ledere de søker seg til store oppgaver. Eller store oppgaver, de får store ledere. Det ligger i mennesket. Og de som da har mye penger, stor posisjon, politikken eller andre steder, de har et stort og et større ansvar enn andre for å plukke søppel. For å gå mot strømmen, som alle de som sier «who fucking cares». Og det tror jeg er samfunnsstøtte. Støtte nummer en, det er de som tar den jobben og gjør kanskje, ikke nødvendigvis populære, av og til populære, men i hvert fall de tingene som og rødder opp og går foran og gjør det som alle andre ikke gidder å gjøre, fordi alle andre gidder ikke. Takk, det var vel egentlig mer et innlegg, var det det? Ja. Veldig godt. Takk skal du ha. Vi kan si amen! Eller hadde du et spørsmål nå? Du?
si noe om hvordan de oppfatter sin samfunnsrolle I den sammenhengen. Ja, da kan jeg hekte på et lite spørsmål som jeg vet at Riksteatret har vært I ferd med å prøve å få tak på, og det kan også dere svare på Twitter eller hvordan dere ønsker. Hvem kan dere gi noen eksempler på hvem som samfunnets støtter I Norge I dag? De vil gjerne ha navn, men dere kan se om dere kommer på noen. Henrik først, kanskje? Camilla Orten. Henne kjenner ikke dere, men hun driver dansarbeid for småbarn I faget vår menighet. Hun var den første jeg kom til å tenke på akkurat nå, fordi hun gjør det på en måte som minner om dette. Og jeg tror det et viktig poeng, selv om de store menneskene med stort ansvar må også plukke søppel enda mer enn de andre, så handler det jo noe om at man tar et ansvar I det helt nære for å bygge gode relasjoner mellom mennesker, ta vare på barna. Dette jo det absolutt mest grunnleggende. Det jo det som katastrofen I land som Syria og Libya, at det finnes ikke en infrastruktur hvor barn kan leve et trygt liv, og du kan si til dem at nå kan du gå på skolen, og du rimelig trygg for at de kommer tilbake, og noen legger dem om kvelden og sier jeg veldig glad I deg. Det jo det det handler om. Og da jeg helt enig I at det må utvides ytterligere, fordi med da stort ansvar må også gjøre dette I en skala som annerledes. Men jeg tillater meg å nevne min venninne Camilla likevel. Takk. Kristian? Jeg vil gjerne nevne min lærerinne på folkeskolen, Borghild Jacobsen. Og jeg tror ikke det tilfeldig at det denne typen eksempler vi ender opp med. Jeg tror vi alle sammen litt usikre på disse som sitter I posisjon. For vi har så mange ganger sett, som Henrik var inne på, at det vi tror vi ser, det ikke det vi egentlig ser. Det noe på baksiden som vi skeptiske til. Makt korrumperer, sånn det bare. Så derfor så blir det veldig lett å ta de personene vi har sett mye til, og som har vist omsorg I mange situasjoner. Og da du snakket, Rolf, så tenkte jeg, her det bare å si ja, amen, du har helt rett I alt det du sier, og jeg også plukker søppel. Takk, Elisabeth. Ja, jeg tenker ingen nevnt, ingen glemt, men jeg har jo også lyst til å si at jeg tenker at ofte så det litt sånn avmakt I det å si at jeg orker ikke plukke søppel, fordi at det hjelper ikke. Jeg orker ikke å slå av lysene og gå ut av rommet, fordi det hjelper jo ikke klima. Jeg gidder ikke å gi noe mer penger til de tiggerne som sitter på Karl Johan, fordi at vi vet jo ikke hvem de egentlig Altså alle disse små eksemplene I hverdagen, Også både for bedrifter, at vi kan bare gjøre så mye. Men jeg tenker at hvis vi alle sammen fikk liksom denne der litt erkjennelsen av at det hjelper, uansett hvor lite det og hvor mye det så hjelper det. Og hvis vi får den erkjennelsen, så får vi den dugnadsfølelsen som jeg I alle fall på jakt etter. Takk. Og jeg plukker også søppel. Ja, det veldig bra. Alle plukker søppel. Det kjempefint. Da det en som sitter der borte, og så det Kristin etterpå. Jeg tenker kanskje dere kan vi tar to spørsmål når det først mikrofonen der borte. Skal vi se, da må Lars løpe dit først. Hei, Karnsson. Jeg sitter og hører, og det veldig mye fint som ble sagt. Og jeg liker særlig, Elisabeth, at du snakker om ansvarlighet. For det handler jo egentlig om å være ansvarlig voksne. Som din lærer var, Kristian, og som din mor var, Bjørn. Da vi var et fattigere land, så var vi mer solidarisk I hverdagen, alle sammen. Nå har vi blitt rik og utrolig glad til å mislike varslere, som Henrik trekker opp. Det en utrolig viktig jobb. Det burde vært flere av dem I Enron tidligere. Vi trenger dem her også, men de ikke noe populære. Veldig mange gruer seg, og veldig mange angrer etterpå. Vi har en kultur, og det ikke bare disse to fra klassekampen, men andre som skeptiske til at noen vil gjøre noe. For det må jo være skummelt. Hvis Bill Gates har lyst til å hjelpe noen I Afrika og kvitte seg med malaria, så må det være fordi han har dårlig samvittighet. Jeg har lyst til å fikse kulturen vår. Jeg oppfordrer folk som tror at staten tar vare på oss alle sammen, og resten av verden, så vi trenger ikke gjøre noe I vår enkelhet her, være oss. Vårt lille rare land, som burde ha lest sin Ibsen mye bedre, deler ut priser til helter og kaller dem for Peer Gynt-pris. Les Peer Gynt. Han var ikke samfunnets støtte. Takk skal du ha. Jeg skal ta og føye på et spørsmål som går rett til det du sier nå. Her det spørsmål fra Twitter som oppsummerer det du sa. Svekkes den enkeltes driv til samfunnsansvar hvis det offentlige tar for mye av det?
og det et problem? Da kan dere ha det i bakhodet, mens Kristin nå spritter et spørsmål. Dette jo et møte om samfunnets støtter før og nå, og da har jeg et spørsmål til nå. For vi har jo på en måte en voksende klasse av maktmennesker i vårt samfunn, som mener mye moralsk riktig, med eller uten gåsøgne, som de ikke skal bære konsekvensen av selv. Altså om hva andre bør gjøre, men som de ikke skal bære konsekvensen av selv. Jeg bare tenkte jeg kunne bedre reflektere litt over det. Det kan være popartister, kjendiser, frivillige organisasjoner, ledere for frivillige organisasjoner og så videre, som selvfølgelig også har en egen interesse et eller annet sted, og som har veldig sterke synspunkter på hvilke handlinger andre bør gjennomføre. Dette er en klasse som er mye større nå enn før, så jeg ville bare bedre reflektere litt over det. Da foreslår jeg at dere reflekterer og avslutter samtidig hver og enkelt av dere, fordi dette her var to spørsmål som krever litt svar. Så da begynner jeg, skal vi se, jeg ser så veldig på deg, Kristian. Vi begynner der, og så går vi til Elisabeth, og så tar vi Henrik til slutt. Så Kristian, vær så god. Tusen takk, sånn det har et godt utseende. Jeg synes det to veldig gode spørsmål. Det første var det at det offentlige gjør så mye, gjør det at enkeltmennesket ikke gjør så mye. Og jeg vet ikke, jeg tror det egentlig bare er en god unnskyldning. Jeg oppfatter at det offentlige gjør fryktelig mye bra i Norge, men at det reelt sett skulle hindre enkeltmennesket i å gjøre gode ting, det har jeg litt vanskelig for å se. Og så synes jeg jo at, og jeg ikke overrasket, men jeg synes jo at Kristins spørsmål kanskje det aller, aller beste, for jeg også dritlei av å høre på alle de som skal fortelle oss andre hva vi burde gjøre, og som mer eller mindre gjør det selv. Jeg mener, dette jeg jo en mann av veldig enkle synspunkter, jeg mener at dette kjempeenkelt. Altså, jeg har alltid sagt til mine barn, ikke hør på hva jeg sier, se på hva jeg gjør. Det det dere kommer til å gjøre uansett. Så bare glem hva jeg sier, se på hva jeg gjør. Så hvis du mener noe, så du nødt til å gå foran med et godt eksempel selv, i stedet for å snakke om hva alle andre skal gjøre. Takk, Elisabeth. Ja, vi får klappe litt for deg da, siden det var siste. Og det vel nettopp sånn at da kunne vi jo egentlig stoppe der, for det vi jo selvfølgelig helt enige i. Men jeg vil gjerne komme tilbake til det som jeg sa litt tidligere, nemlig at vi må starte med oss selv. Det sier du. Hver og en av oss kan være med og bidra. Det skal vi. Og så må vi ikke være redde for å bruke den smule makt som eventuelt man har ved å være i det offentlige rom, til å komme med oppfordringer, til å gå, forhåpentligvis gå foran med et godt eksempel. Men vi må ikke stoppe å mene noe, eller å gjøre noe, eller å utvikle næringslivet vårt på en måte som gjør at det blir mer bærekraftig for fremtiden, bare fordi at noen mener at det den feile måten å gjøre det på. Så lenge du må stå for det du står for, og det tenker jeg viktig, ha integritet, stå for det du står for, og så være med og bidra hver eneste dag. Takk. Da var det Henrik. Vi får klappe for deg også. Alle må få en klapp her nå, høres ut som. Jeg tror dette i lyset av begge de to siste innleggene, både fra dere og fra de som stilte spørsmål, kan være et greit sted å komme tilbake til utgangspunktet for flere av oss, nemlig innsiden og utsiden. Om vi faktisk har mennesker som tør å følge opp det de sier, om vi er veldig opptatt av å bygge fasader, store spørsmål som hvem heltene våre i samfunnet, hvem det vi ser opp til? Snakk til dere bak der også, har dere det bra? Hvem det som de menneskene vi ser på og løfter frem? Jeg husker Kim Haugen som sitter her jo i tillegg til å være en stor skuespiller også en betydelig komiker, og du var med i programmet Løvebakken. Og det var moro. Det var da mine elskete. Men det var jo også en ironisk snert, nemlig at det eneste du trenger å få politikere til å gjøre er å gi dem et manus, og så setter de i gang. Og du, verden så overbevist det kan være for eller mot eiendomsskatt, avhengig av hva det var de ble fortalt at de skulle mene. Og så får man denne, mener de det egentlig? Og hva gjør de selv? Betaler de eiendomsskatt selv? Det å virkelig arbeide med for hver eneste en av oss, at dette er ting vi må være ærlige om, og skal innsiden se ut som utsiden, så betyr det at hvis innsiden ikke er helt bra, så må vi tørre å ta med det ut på utsiden også. Da må det være lov i store bedrifter å si, du er litt usikker på den transaksjonen jeg var med på sist uke. Kan vi diskutere det en gang til, uten å bli kappet hua med en gang, og fortalt at enten det snakker vi ikke om, eller nå har du oppsagt. Det en viktig side av det. Så har jeg bare lyst til å si helt til slutt, siden stykket heter samfunnets støtter. Jo, jeg liker også tuntre bildet bedre.
Men det en gammel myte som jeg elsker, men den ble avlivet her om dagen. Men jeg har brukt den i så mange foredrag. Christopher Wren, Windsor, rådhuset der, husker dere den historien hvis dere har vært der? Der sa de nemlig at det må være 4 søyler under andre etasjen for at det skal stå oppe. Og Christopher Wren insisterte på at det holdt med 2, men han ble tvunget til å bygge 4. Og de 2 midterste kan man se den dag i dag, de når ikke opp. Og så stemmer det ikke allikevel. Det en myte. De søylene ble flyttet fra et annet sted, og det noen sånne heller imellom, så de når opp. Åh, det ergerer meg sånn, for det så god historie. Men allikevel, det jeg skal prøve å komme med poeng med kort. Jeg holder med bystyret i Windsor. Jeg tror det bra med veldig mange søyler. Massevis av forskjellige søyler, som hvert på sitt vis, høye og lave, med på å holde samfunnsbygningen oppe. Tusen takk. Da får jeg bare si at dette et litt vært et frokostmøte, litt utenom det vanlige, synes jeg. Det har vært mye latter, det synes jeg det forlenger livet for øvrig. Og mye klapping, mye mer enn det pleier å være, og det veldig bra. Alle må være samfunnsstøtter, uansett høyde, om vi når opp til taket eller om vi ikke når lenger opp en halvveis. Det var også det siste ordet her. Og spesielt takk til Kim Haugen, som fikk en liten generalprøve her med denne veldig avgjørende talen til konsul Bernick og til Riksteatret, som foreslo at vi skulle ha dette møtet sammen. Så vil jeg bare si at vi så aktive her i Civita at i morgen tidlig så det møte om da en av de vanlige temaene våre, nemlig skole, men det tror jeg også kan bli ganske interessant, så meld dere på hvis dere ikke har gjort det. Takk.